Nå skulle vennene mine ha sett meg. Hans kongelige høyhet har vel ikke glemt sine kongelige plikter? Hjelper dette? Hvor er det blitt av? Der er den! Tusen takk, sir! Nå har du tørnet for den! Alright, alright, i plasser! Der er han som viser meg ringen, sir! Du der! Du er arrestert! Stikk av, gutt! Hold ut, Mikke, jeg kommer! Kanskje holder på å gå fra vekk, sier jeg. Ja, du har jo sagt det mange ganger før. Men alt jeg vet er at han oppførte seg som en adelsmann, og så hadde han den kongelige ringen. Ringen? Så da var det altså prinsen jeg sparket ut. Kastet du prinsen? Og nå får du på lanken, nå får du på lanken. Ikke hvis han ikke kommer tilbake i livet. Kjeltring, slyngel, ha, ta den, ha, og den, og den, kom inn! Godt siktet, sire. Deres høyhet, deres far ligger på sitt siste. Han ønsker å snakke med dem straks. Vi må si det til prinsen, så kommer han straks. De er prinsen, sire. Vel, jeg hadde tenkt å snakke med ham om det. Sire, han er alvorlig syk. Jeg skal forklare alt sammen. Kongen forstår det nok. Min sønn. Hva? Vel, jeg er ikke egentlig... Kom nærmere. Min sønn. Men... Fra den dagen du ble født, har jeg forsøkt å forberede deg på dette øyeblikket. Nå er jeg snart borte, og da blir du konge. Og du må love at ditt hjerte skal være hos folket, så du styrer rettferdig og klokt. Jeg lover.
prinsen. God dag, min falske prins. Slipp meg. Hold kjeft! Nå som jeg endelig er kvitt vår kjære avdøde konge, skal du gjøre akkurat en prikk som jeg sier. For hvis ikke... Men Pluto! Skjønner du? Du der! Hva har skjedd? Kongen er død, og prinsen skal krones hvert øyeblikk! Far? Da-di-dum-dum-dum. Suppa er snart ferdig, Mickey. Jeg mener, deres majestet. Ja. Nå er det opp til meg å forandre den urett jeg har sett. Barn som sulter. Korrupsjon overalt. Gosh, du er jo virkelig prinsen, er du ikke? Sir, deres ønske er min lov. Langbein, jeg skylder deg mitt liv, og det skal jeg ikke glemme. Kom, min venn, vi må dra tilbake til slottet. Dette kanskje til fangehullet, min prins. Fanget ut! Han der, Ingi! Slipp meg, sier jeg! Hvordan går det? Dette skal du få svi for! Jeg befaler deg å slippe meg med en gang! Når fattigutten er kront, så blir det adjø for deg! Kroningen! Sjefen har tydeligvis ikke tenkt å kaste bort tida. Velkommen skal du være. Hei, hva var vitsen med det? Unnskyld! Du skulle ikke ha ei økse, kunne love? Tusen takk! Jeg hadde en strålende aften! Gosh! Langbein! Ta det med ro, folkens! Jeg skal få dere ut på et øyeblikk! Vennligst, sett dem, sør! Etter dem? Nei, nei, sør. Skjønnhet foran alder, sør! Nei! Alder foran skjønnhet! Deres høyhet, de er slik en skøyer! Sett dem! Ja, oppfattet! Skal vi se, var det den runde, eller den tynne, eller den tjukke? Kanskje det var den her? Ja, men ikke lett å finne ut av det her, vet du! Det var skarp! Det er både en plikt og en glede å krone deg! Det var da en filterkrabat! Du er så urolig! Sitt stille! Stopp! Hva i... Hør her, jeg er prinsen, ikke sant? Og alle må gjøre som jeg befaler, ikke sant?
Jo. Ja vel, vaktsjefen er en skamløs forbryter. Grip ham, vakter. Grip ham, han er en bedrager. Men ikke jeg, vaktsjef. Takk skal du ha. Nå, vent nå litt, deres majestet. Jeg kan forklare alt. Ja vel, la meg høre din forklaring. Deres majestet er så elskverdig. Se opp, sir! Geronimo! Hold ut, sir! Lurt igjen, vaktsjef! Men dere skjønner jeg det, hvem du står for tide. Hvem er med hverandre? Pluto! Det er vist ingen som kan lure deg, nei. Jeg kroner deg derfor til prins av England. Konge av England. Hans høyhet, kongen vår. Leve kongen vår, ja! Dorsch. Med sine trofaste følgesvenner, Mikke og Langbein ved sin side, hersket den unge kongen over sine tilfredse undersåtter, slik han hadde lovet at han skulle. Med rettferdighet og omtanke for alle.